Vesterålen, ja. Kjære landsmøte, ærede dirigenter. Jeg er rasende. Jeg trodde vi var partiet som gjennom reflekterte og saklige diskusjoner tok standpunkt, ikke feiget ut. Jeg trodde også vi var partiet som respekterte kvinner. Men når vår egen helseminister, så kort tid før vi skal diskutere noe så viktig som eggdonasjon, går ut i avisen og forteller at eggdonasjon er salg av kvinnekroppen, ja, så tar eggstokkene mine fyr. For bare noen dager siden så var det kvinnedagen. Vi feiret den lange kampen kvinner har vært igjennom i flere hundre år for å bli respektert og likestilt. Jeg aksepterer at debatten om eggdonasjon er ekstremt vanskelig å ta standpunkt i for noen. Men jeg aksepterer ikke at helseministeren objektiviserer min kvinnekropp og sier at om jeg velger å donere en egg til en familie som vil vise uendelig mye kjærlighet for sitt barn, så selger jeg meg selv. Om ikke det var viktig før, så er det viktig nå at Høyre tar standpunkt i denne saken. Jeg tror vi mister hele respekten til det norske folk hvis vi ikke bestemmer oss denne helgen. Hvis vi ender opp med å stemme imot likestilling og eggdonasjon, kan jeg akseptere det fordi vi forhåpentligvis har hatt en reflektert debatt. Da ser jeg selvsagt vekk ifra utspillet til helseministeren, for det var hverken reflektert eller en helseminister verdig. Nå må landsmøtet gro noen skikkelig eggstokker. Da har du fått en replikk. Ikke gå så langt, Emma, du har fått en replikk.